skal det bli dividert, og kommer det inn flere etter og sånn. De sjøsetter de litt sånn forskjellig, så det er litt sånn smart igjen. Nå kommer da bokserne ved båten. Heia! Men like før kommer vi på båten, ja. Ikke brev, kom den i mål. Gratulerer. Så er det en stor kamp mellom Harald Lirdal og Olav Egeland. De prøver å sette folk på løven til Geis, for å lykkes med det. Men jeg tror Jonathan, jeg tror Olav Egeland tar opp vinneren. Han virker litt overlegen i blikket. Han bare blinker som bare, ja, det tror jeg. Vi er spent på dommeren. Men dommeren tror jeg dømte, altså. Da vil vi gjerne alle skipperne opp her på land. Kjell med Jonathan, gratulerer en masse. Takk. Nå bare står jeg, bare si til oss hvordan det spørsmålet skal spørre alle sånne enorme idrettsutøvere som har liksom trent og trent. Eller gnidd og gnidd på en. Fantastisk. Jeg tror det er 10 år jeg er med her, og alltid havner litt langt bak. Men i år klaffer det totalt. Fantastisk. Hvordan føles det nå? Skal være ærlig, så synes jeg det er veldig kjekt. Veldig kjekt arrangement og veldig kjekt for oss å komme og oppleve det sånn som det er. Den morsomste båten i år, den er båten opp på Bodø. Og vi har en veldig viktig gave hit, og den skal de dra på. Du må prøve den. Du må ta den på. Ja. Du får ikke ned. Så har vi altså den peneste båten. Og den i det i år vunnet av Olav Egeland, båt nummer 13. Kom opp. Kjell og Harald og Kåre kom opp igjen. Opp på toppen. Og du skal få altså en fiskekniv gitt fra Sport 1 i Farsund. Kjempe, gi henne en stor applaus. Gi henne en stor applaus. Opp igjen. Og du fikk jo ikke i gang vannpokalen i stad. Nei, det ble det. Og så skal du tjene på den jakta. Fantastisk. Ja, den kan du bruke når du steller noe, Rebecca eller ikke. Fantastisk. Kjempebra. Da er årets snekkerrace ferdig. Er du så Priseretten er satt. Stille i salen. Mitt navn er sorenskriver Barth. Jeg er sorenskriver i Lister. I dag er vi samlet her for å vurdere om priseskipet Waterman med ladning virkelig er en god og lovlig prise. Til stede er prisemester Tønnesen og rettsvitnene, Farsunds gode borgere Jens Mikael Lund, og Ambrosius Hansen. Og vi spør prisemester Tønnesen, hva er det for et skip dere har oppbrakt denne gangen, og hvilke papirer bringer de med seg? Ærede dommer, det er briggen Waterman fra Montrose i Skottland som ble ført av skipper Francis Watson. Med seg
bringer han skipets journal, sertifikater og fraktelister. 5000 igjen. 12 000 er budt. Første gang. Andre gang. 13 000. 14 000. 16 000. Den gikk ikke. Første gang. Skipsmenn